Ladies and gentlemen, good morning. The Norwegian Nobel Committee has decided that the Nobel Peace Prize for 2014 is to be awarded to Kailash Satyarthi and Malala Yousafzai for their struggle against suppression of young people and children and children's right to education. Children must go to school, not be financially exploited. In the poor countries of the world, 60% of the population is under 25 years of age. It is a prerequisite for peaceful global development that the right of children and young people be respected. In conflict-ridden areas in particular, the violence of children leads to the continuation of violence from generation to generation. Showing great personal courage, Kailash Satyarthi, maintaining Gandhi's tradition, has headed various forms of protests and demonstrations, all peaceful, focusing on the grave exploitation of children for financial gain. He has contributed to the development of important international conventions on children's rights. Despite her youth, Malala Yousafzai has already fought for several years for the right of girls to education, and has shown by example that children and young people too can contribute to improving their own situations. This she has done under the most dangerous circumstances. Through her heroic struggle, she has become a leading spokesperson for girls' rights to education. The Nobel Committee regards it as an important point for a Hindu and a Muslim, an Indian and a Pakistani to join in a common struggle for education and against extremism. Many of the individuals and institutions in the international community have also contributed. It has been calculated that there are 168 million child laborers around the world today. In the year 2000, the figure was 78 million higher. The world has come closer to the goal of eliminating child labor. The struggle against suppression and for the rights of children and young people contributes to the realization of the fraternity between nations that Alfred Nobel mentions in his will as one of the criteria for the Nobel Peace Prize. Ladies and gentlemen, I will now read the statement from the Nobel Committee also in Norwegian. The Norske Nobel Committee has bestemt at Nobels fredspris for 2014 skal tildeles Kailash Satyarthi and Malala Yousafzai for deres kamp mot undertrykkelse av barn og ungdom og for barns rett til utdannelse. Barn må gå på skole, ikke bli økonomisk utnyttet. I verdens fattige land er 60% av befolkningen i dag under 25 år. Det er en forutsetning for en fredelig utvikling globalt at barn og unges rettigheter respekteres. Særlig i konfliktområder bidrar overgrep mot barn til at konflikter føres videre gjennom generasjoner. Med stort personlig mot har Kailash Satyarthi i tradisjon fra Gandhi ledet ulike former for protestaksjoner og demonstrasjoner. Alle fredelige for å rette søkelys mot grov utnyttelse av barn for økonomisk gevinst. Han har også bidratt til utvikling av sentrale internasjonale konvensjoner om barns rettigheter. Malala Yousafzai har tross sin unge alder allerede flere år kjempet for jenters rett til utdannelse, og har i sitt eksempel vist at også barn og unge kan bidra til å bedre sin egen situasjon. Hun har gjort dette under de mest farefulle omstendigheter, gjennom sin heltemodige kamp
hun blitt en ledende stemme for jenters rett til utdannelse. Nobelkomiteen ser et riktig poeng i at en hindu og en muslim, en inder og en pakistaner, møtes i en felles kamp for utdanning og mot ekstremisme. Mange andre personer og institusjoner i det internasjonale samfunnet har også bidratt. Det beregnet at det i dag finnes 168 millioner barnearbeidere rundt om i verden. I år 2000 var tallet 78 millioner høyere. Verden derfor kommet nærmere målet om avskaffelse av barnearbeid. Kampen mot undertrykkelse og for barn og unges rettigheter bidrar til realisering av det brorskap mellom nasjonene, som Alfred Nobel omtaler i sitt testamente for Nobels fredspris. Takk.